Da jeg var fem, bar pappa kanoen over hodet mens vi forflyttet oss fra vann til vann. I mine unge øyne var han verdens sterkeste. Da jeg ble 15 var hans største kamp å komme seg til toalettet. Han hadde fått diagnosen ALS og nektet å sette seg i rullestolen. Han krabbet heller med knærne slepende langs gulvet. Innen jeg var blitt 25 tok det han flere minutter å forflytte seg i de 8 meterne. For meg var han enda sterkere enn noensinne. Men hans egen drøm om et Norgeseventyr fikk han aldri realisert. Kun pakka potetmos og ris, så vi er litt avhengig av å få fisk i det været her. Jeg er Stian Rørås, og i 1 år skal jeg forberede meg til møter med tusser og troll over fjell og fjorder når jeg sommeren 2019 legger ut på en 1 års ekspedisjon gjennom hele Norges bakgård. Vi klatrer etappe! Kan vi få inn noe bedre signal her, eller Bølle? Så vi kan sette hvordan... sette hvordan værmeldingen er. Da sier... Hva sier Gislefoss, Bella? Hva skal du ut i hele verden å gjøre når du ikke har sett halve Norge engang, lød det frustrert fra min far da jeg snakket om jungelen i Sør-Amerika og bjørner i Alaska. Med troen på at Norge fortsatt har en mytisk villskap over seg, skal reise til lands og til vanns og himmelen med for å finne frem. Hvis jeg ikke drar på denne ekspedisjonen, kjenner jeg morgendagens rutiner. Hvis jeg drar, vil fremtiden fortsatt være uskrevet.